Sofie Fruså har ved flere anledninger vært modig og sterk og snakket ut om den tunge tiden. Psykisk helse, Tourettes, komplekser, homofobi, seksuell trakassering, for å nevne noe. Men nå har hun gått tom. Men det er ikke bare jeg som har en historie. Alle har sin historie. Til og med Malene. Og jeg skal hjelpe henne med å finne sin historie i dag. Hei, hei, jeg heter Malene. Ikke nå. Ikke nå. Nå er jeg veldig spent på hva er det som gjør at du kjenner at det knyter seg. Det var en periode i livet mitt der jeg bodde til onkelen og tante mi. Og jeg bodde i et lite rom, en sånn kott under trappa. Oi. Oi. Og jeg hadde en fetter. Han var ganske tjukk. Og han brukte å vekke meg om morgenen med at han trampet hardt i trappa. Jeg våkne opp på et annet språk. Men en dag så fikk jeg et brev fra en sånn ful som puttet litt sånn brev. Så kom bare flere brev. Men dette er jo Harry Potter, Marlene. Det er Harry Potter, ja. Det her er jo ikke din historie. Nei, men det er en historie. Jeg har aldri likt snø. Hva er det som har skjedd med deg og snø? Er det noe, var det noe i barndommen din? Den er spesifikt. For da jeg var liten, så kjente jeg at da vinteren kom, så skulle alle barna ut i akebakken. Alle hadde venner. Alle hadde vært sitt akebrett. Jeg hadde ikke et eget. Kjørte over meg. Var det ikke sånn for deg også? Jeg var ikke med i den hendelsen, så jeg kan ikke relatere. Prøv noe nytt. Ta noe annet. Noen ganger når jeg våkner opp på morgenen, så tenker jeg, er det her alt? Er det ikke noe mer? Hva er det vi jager etter, og hva er det egentlig som har noen betydning? Så føler jeg at sjela mi blir mer svart. Ja, det er for å gi oss der, ja.